Yes, hallo, det er Kristian fra Sikre Kjest, og i dag så er det den 21. desember, og jeg har med meg potet i dag også, men det er faktisk nok en gang ikke en stigpotet. Si hallo, potet. Hallo, potet. Jeg snek meg inn en gang til, ja. Ja, det er bra. Det er flott, litt med litt variasjon. Det er ikke alltid Beate og Asterix potet er like godt, så må veksle litt på det. Nei, i dag så blir det en dinkelluke. Det er jo slik at Dinkel sin julekalender ser du ikke så mye til meg eller Alex, men både han og jeg og Sebastian en del har jobbet ganske hardt med denne kalenderen, selv om den ble ytterst drit som alt annet vi lager omtrent. Men nei, Alex, du kan jo kort oppsummere hva liksom du husker av arbeidsprosessen til den kalenderen, for du var jo med en god del. Ja, altså, det jeg husker så kort oppsummert var at du prøvde å ha det kjekt, og at det, ja, vi vet hvordan det går. Det går, altså, det er som det du sier. Det går omtrent sånn her i her, det. I dag skal vi prøve å ha det kjekt. Alex! Ja, nei, det var enkelte dager, det var sånn der, at du bare måtte rope på Alex, eller så hadde du faen ikke klart det. Nei, det er som du sier da, første året så prøvde vi jo, var vi liksom, første julekalenderen er liksom, den var, hadde noen greie episoder av og til, men den var liksom ikke fullt så bra, og så tenkte vi som 2014 at nå satser vi skikkelig hardt, og så lagde vi en forholdsvis ok episode, eller kalender 2014, og så fant vi ut at i 2015 så hadde vi ikke tid, så da prøvde jeg papirdimensjongreier, og det sparte jeg ikke mye tid på. Det var 15 jeg prøvde papirdimensjon, og det sparte jeg ikke tid på. Og så 2016 så tok Alex og fant ut at han ville lage et spill til hver julekalender, Luke. Jeg vet ikke helt hva du tenkte da, men det kan ikke ha vært kjekt du tenkte deg. Nei, altså, nå var det vel sikkert det at jeg var vel sugen på noe game jam, tenker jeg. Prøve å få laget masse forskjellige spill, og ja, så var det bare det ble til. At det bare sånn, ja, hvorfor ikke bare da ta og prøve å få til en julekalender i samme slengen, liksom? Ja, det må jo ha vært straffet. Det må ha straffet deg ganske hardt, tenker jeg. Det ble straff, ja. Jeg kan huske det var pyton for deg. Uff. Nei, men, og 2017 da, så var jo som du sa at vi prøvde å ha det kjekt ved å ha dinkel på skjermen, men det som liksom ble greia da, var jo at man måtte jo gjøre så mye ekstra hele tiden, fordi det var litt kjedelig å se på en plastfigur som ikke hadde munn eller øyner eller noen form for visuell interaksjon. Nei, han hadde LED-lys. Du skrudder ikke med LED-lys. Nei, men det skrudde jo av seg hele tiden, for han har sånn 15 sekunder shoppetid uten at du justerer på en motion-detektoren dens. Så det skal ikke være kjekt det heller, vet du. Men jeg tror vi bare hopper rett til episoden, for nå har vi varmet ganske godt opp her. Ja, da, snurr i film. Akkurat der. Der, ja. Her prøver vi å lage sånn retrospektiv eller noe sånt, hvor vi liksom hyper opp dagens episode. Den ble vel hypet, den. Skriker shit over hele stedet, og litt dramatisk musikk med flammer og svart-hvit skjerm. Det er sånn, da er det dramatikk. Den der introen der, det må jeg lure på, hva slags sang er det vi egentlig hører der? Det er du som har funnet og laget hele introen. Ja, se, det høres ut som det er ifra Gary Howe, tenker jeg. Faen, er det noe sånn rockversjon av julemusikk? Ja, vi har ikke blitt saksøkt enda da. Nei, ja. Men der har vi din klesulekalender, ja. Der står vi på litt sånn rave. Ja, der har vi litt sånn, han har fått dataviruset. Det er det som skjer her nå. Ja. Den lyden, den der pipelyden du hører hver gang det går som hvit skjerm, det er når han der Kenshiro, han der You're Already Dead-fyren, har begynt å drepe folk. Da kommer den lyden. Så det er der jeg plukket den ifra. Vært på Berter. Yes. Så er det Xbox også. Wow. Nei, den prøver å være litt MLG her, for dette er liksom det denne episoden går på, er det ikke? Ja, ja. Ja, ja, nei, jeg tok jo visst den første halvdelen av episoden, og så tar jo du den andre halvdelen av episoden. Jeg må si det at jeg lo så godt når rett før Dinkel ble dratt inn i maskinen her. Ja, det er det som skjer nå? Ja. Ok.
lys i døren og så hater Kristian. Her kommer den her, ja. Så putta du på Digimon-theme her, det var jo helt fantastisk sømmelig. Det passet jo så skikkelig. Og så skipper den andre Schwarzenegger, vet du. Ja, ja. Jeg tror jeg putta på noen ekstra lydeffekter her. Jeg vet ikke hvem som... Du gjorde jo det også, men jeg vet ikke hvem som putta på var, men vi fikk en blanding av mye rart her. Ja. I utgangspunktet her, så... Den må jeg vel si at det ble vel litt jobbig på den episoden her. Sier du det? Det var mye animasjon, og det gjorde det på... Du fikk jo 2 dager på deg, men jeg tror du hadde ikke tid, så måtte du gjøre det på 1 dag. Ja, men, det hørtes kjent ut, ja. Ja, det var... Så da ble det juks på alle mulige måter, hvis du hvordan holdt på å si. Bruke opp at ting som... kunne brukes opp igjen, og ja, bare prøve å bruke alt det man har i arsenalet sitt for å få ting til å gå unna. Ja, nei, jeg synes det var den der rytmeslåinga der, synes jeg var imponerende. Du fikk det da ganske bra. Og det er Kamehame, fy. Ja. Altså, jeg liker hvordan du bare fikk det ene vinduet til å bli så Grand Brave. Ja. Det er ikke min heilighet. Det var maskering. Japp. Det er det som tar gjerne litt tid. Ah, jeg elsker den slutten der. Bare, oh my fucking god! Ja. Ah, her refererer vi en tidligere episode. Det er altså, vi refererer en tidligere episode i en episode som vi refererer fra en tidligere julekalender. Ja. Ja, det her stopper det ikke. Secret Chepsen. Den beste Chepsen. Oh yeah. Ja. Nei, ja, husker du det, Alex, det spørsmålet der? Ja, det var vel julekvelden, ja. Nei, det var faktisk ikke det, men det er ikke så fjernt at du tenker det, da. Det var den der, ja, du kan få et forsøk til, hvis du vil. Nei, jeg husker vi var hos Larsen i hvert fall. Riktig, riktig, det er derfor du blander. Ja. Fordi det julekvelden er hos Larsen, det er i hvert fall en av dem. Og Patreon-støttere, har vi det? Neida, det var jo den episoden der du... Der vi hadde den andre, tror jeg... Nei, det var den første spillquiz-reklamen vår. Der vi drakk Mountain Dew i så sinnssykt store mengder. Alright. Da, så står de fleste av oss, da. Ja. Det var egentlig ikke så mye Mountain Dew-drikking, men det så jo kanskje litt sånn ut i videoen. Ja. Det hadde vært kjekt om vi faktisk gjorde det på ordentlig, tror jeg. Ellers hadde vi kanskje fått hjertetakk. Ja. Ja, nei. Nei, men jeg synes det er min favorittepisode fra den kalenderen, og det er vel en av de få episodene som har vært å se på. Men jeg synes, det er i hvert fall det er Dinkels beste episode, og det kan man jo egentlig takke deg for først og fremst, for det der animasjonsgreiene hadde ikke jeg fått til. Nei, jeg er fortsatt overrasket over at jeg fikk det til, og holdt på det. Det er bare sånn, eneste man kan gå for i det hele tatt, føler jeg, når man skal animere, det er liksom bare det, få liksom, prøve å få det til å føles ut som om den karakteren du animerer da, ser hva som foregår. Ja, ikke sant. Ikke sant. Nei, jeg hadde jo egentlig ikke tenkt å ha, sånn som du lagde det, var liksom, jeg ga deg jo ganske diffuse instrukser på hvordan man skulle, men jeg hadde tenkt å ha en sånn renspikket MLG-greie, bare sånn der, ordentlig sånn der, jeg vet ikke, bare skriking, eksplosjoner og Mountain Dew og Doritos overalt og sånt, men det ble til en sånn eventyr inni computeren da, som du fikk det til, og jeg synes det ble ganske bra. Men, nei da, men denne episoden tror jeg ble ganske lang, men det gjør da ingenting. Nei, nærmer seg jul nå, så da må den lade opp. Ja, helt riktig. Det var alt for denne gang. Dere får legge inn en kommentar og gjerne karakter og hva dere synes om denne episoden. Og så høres vi igjen allerede i morgen, og inntil neste gang så får dere ha det bra. Ha det bra!